Nå har jeg vært et par dager i Lofoten. Et Lofoten preget av optimisme. Det skapes nye arbeidsplasser. Vestvåg kommune er den kommunen i Nord-Norge med nest høyest tilflytting. Her skjer det veldig mye framtid. Så har våre venner i LO nok en gang oppfordret til konsekvensutredning og åpning for oljeboring i havområdene utenfor her. Kjære venner i Arbeiderpartiet og LO, la oss legge bort kampen om oljeboring. La oss heller samles om å skape framtidens arbeidsplasser. Det er Lofoten, Vesterålen og Senja trenger, det er de tingene vi skal leve av i framtiden, ikke fortidens løsning.